Det som fikk meg til å ta ordet var representanten Fredriksens bruk av ordet rase. Rase kan på sitt beste være nøytralt, men det kan sannelig også være ganske negativt ladet. Og for de som måtte være i tvil, så fikk man altså høre raseordet opptre sammen med uttrykk som kaste, lavkaste, apartheid, som jo er ideen nettopp å skille folk på rase. Jeg synes ikke dette er nasjonalforsamlingen verdig. Rase er et utdatert begrep, både biologisk, men i hvert fall politisk, og burde ha vært det med de erfaringer vi har fra det forrige århundre. Rase er altså betegnelsen for en gruppe individer for en art med visse særlige fellestrekk som skiller dem fra andre individer av samme art. At disse fellestrekk er arvelige. Og når man altså bruker rasebegrepet, så er det nettopp for å få frem at her er det skille man aldri klarer å rydde unna. Derimot gir det god mening å snakke om befolkningsgrupper. Det må vi kunne bruke i administrasjonen når vi planlegger. Og befolkningsgrupper, det er også helt i orden å skille da etter etnisitet. Fordi, hva er etnisitet? Det er såkalt rase bare en underkomponent, fordi etnisitet det er en kollektiv identitet som gruppen selv har, som ikke nødvendigvis er definert av andre. Det er et fellesskap som oftest av et antatt felles opphav, og det er altså det som holder denne gruppen sammen. Det kan være kulturelle, det kan være språklige, det kan være økonomiske, historiske, ja, til og med religiøse og politiske interesser. Altså plussverdier som holder en etnisk gruppe sammen. Men ordet rase, det burde vi kanskje rydde unna, fordi det vi egentlig diskuterer og som jeg mener at Fremskrittspartiet er i sin fulle rett til å være uenig med andre om, det er i prinsippet om man skal ha en lovgivning som skiller, og det har vi erfaring fra andre typer lover, hvor man skiller mellom utenbys og innbygds boende, fordi noen har vært der først, noen har hatt en næringsvirksomhet som har vært tradisjonsbundet. Og i slik sammenheng så må man også lese Finnmarksloven, og der synes jeg representanten Helleland satte det hele på plass, og hvis man leser som representanten Helleland har gjort, ikke unaturlig han har gjort, han var saksordfører for loven, så står det ikke der henvisning til rase, og knapt nok etnisitet. Så la oss rydde disse antikverte betegnelsene ut av debatten, fordi jeg mener også at vi som folkevalgte har en plikt på å bruke et språk i landets nasjonalforsamling som bygger bro mellom motsetninger, gjerne identifiserer interessemotsetninger og diskuterer hvordan vi skal overkomme dem, men ikke bruke ladede ord som skaper kunstige skiller mellom gode nordmenn, uansett hvor vi måtte komme fra. Så jeg oppfordrer representanten Fredriksen til å komme opp og si at Fremskrittspartiet for fremtiden ikke bruker ordet rase i denne sammenhengen heller.